Let's go. Yeah, la, let's go. Yeah. Harle, hier is niet. Litt hjemme, jeg må ha hjertet til å selge. Haifa, jeg må se jo an. Det kanskje stopper denne underbittet. Det ikke så stort. Mulig at det ene bildet var litt feil. Jeg ser det, det var litt feil tatt. Det virker større enn det egentlig er. Så jeg skal nå vurdere. Vurdere litt, sant, lille frøken? Hun har jo alt så perfekt. Ingenting feil ellers og sånn. Den flotte kroppen. Sant. Hva skal jeg si? Er det du som lager sånn lyd, du, Bertha? Oi, det har jaget noen bord unna. Han sa der så, så han kommer og ser på henne om få straks. 20 minutter. Jeg skal ta dem opp. De griner. Så de kommer. Vi må jo nesten røre på oss. Guttene var og tisset der. Og sviner i denne markeringen. Når det løper til. Kjenner du kanskje hvem det er også, Lale?